Hallå, hallå, det är Nordic CEO och välkommen till episode 8 av Oxygen Not Included. Först och främst så tusen hjärtligt tack för att du trycker like och tusen tack för att du abonnerar. Där är väldigt många nya som kommit, så välkommen, välkommen. Inte glöm att trycka på bjällor, då får du varsel när det kommer nya episoder. Och sen en liten shoutout till dig nya som har kommit in på Discord-serveren vår. Oj, nu zoomar jag in här för jag rullar på en lista här. Ska vi se. TSS 1410, Boston Shoal, Zelda, Clashy, och nej, Clashy hade bursdag i dag. Gratulerar med dagen. Torus Delolis, välkommen till Discorden. Check ut patreon.com/addixio. Okej. Så, jeg er ferdig å bygge alt som skal bygges her nå. Jeg har fått på plass alle firepoles og sånne ting, og jeg håper denne her long commute-greiene vil forsvinne etter hvert her nå. Men se her nå, folkens. Se her. Det er nesten ikke karbondioksid i det hele tatt her nå. Eneste som eksisterer er det som blir pumpet ut av maskinerne, og så detter det ned her, og så blir det rensket. Jeg har fjernet algeterrariene, for jeg innså det at jeg har ikke bruk for dem. Det ser ut som polluted oksygen nå er borte vekk. Mer eller mindre, der er litt her oppe ennå. Og jeg har kommet frem til at det virker som om det er plantene muligens som skaper polluted oksygen. Jeg er egentlig litt grann usikker på det. Jeg vet ikke hvor det kommer fra, men uansett, det ser ut som om jeg har fin kontroll på det, så langt. Så, det jeg skal gjøre i denne episoden er å begynne å gjøre... Gjør klart ekkelrommet, for å si det sånn. Det er her de skal jobbe litt med bakterier og sånne ting. Og jeg tror jeg har lyst til å sette Kenneth på den jobben. Jeg tror han passer bra til den rollen. Så det vi skal gjøre, vi skal først og fremst ta oss og lage et gulv her. Vi kan faktisk ta oss og grave vekk de to siste der også. Og så skal vi faktisk inn med dører her og der. Og der, så Kenneth han må gå gjennom toalettene for hver gang han skal inn i dette ekle greiene. Og på innsiden her så skal man ha en stige. Ikke der, men jeg lover på om vi skal ha... Ja, jeg tror vi skal ha stigen her. Ja, jeg tror det blir bra, for da kan vi ha en... skal vi se, sånn... Sånn... Helt opp. Helt opp. Jeg er litt usikker på hvor brett jeg faktisk trenger, men vi gjør det sånn. For da kan man ha en firepole og litt sånne ting her, så dette her blir meget, meget bra. Jeg skal ikke grave der ennå, og jeg skal ikke grave der ennå, og grunnen for å gjøre det sånn, det er at de kan grave fire høyt, så det er bare lettere å gjøre det på denne måten, for da har de noe å gå på. Så da må jeg få litt fart på dette her. De har ikke andre arbeidsoppgaver nå, for utenom det som er veldig nødvendig, sånn som Håsilje holder på å jobbe med å få inn mat og sånne ting, så det er jo litt viktig. Jeg har stoppt researchen for øyeblikket. Har ikke noe vi trenger akkurat her nå, så jeg tror vi har god kontroll her. Og så har jeg jo... Det var vel Torus Delolis på Discord som ga meg det tipset. Han tipset, altså jeg spurte på Discorden om det var noen som visste om andre måter å renske forurenset luft på enn deodorizer. Og Torus Delolis, han kom med et tips fra Wikien, og jeg har selv vært inne på den tanken, så han bekreftet det for meg at det skal fungere. Saken er det at hvis vi tar oss og prøver å finne noe polluted oxygen her, der har vi polluted oxygen. Nei, det er Bristle Blossom jeg har trykt på. Skal vi se om vi sitter på pause. Polluted oxygen. Hvorfor? Der er polluted oxygen. Nå er jeg inn på den korrekte. Condensation point. -183 grader Celsius. Så det vil si at når polluted oxygen blir så kaldt at, altså, -183 eller mer minusgrader, så betyr det at... det blir kondens, og det går tilbake til oksygen. Så det jeg har lurt på å gjøre, er faktisk å lage et kammer en eller annen plass, som vi gjør, for eksempel med kjølene ned til -200 grader, og så kan vi, i stedet for å bruke deodorizer, som da bruker sand, ikke sant, så kan vi heller ta oss og legge noen ventiler inn her, eller noen luftpumper, så pumper alt, vi filtrerer polluted oksygen inn i det kammeret, la det kjøle seg ned i -200 grader til det blir oksygen, og så har vi pumpet med et filter som pumper alt oksygenet tilbake inn i kolonien. Men jeg tror det må innom et annet kammer som varmer opp oksygenen igjen,
for å så pumpe det inn i basen. For hvis jeg pumper det direkte inn i basen, så pumper vi jo veldig kald luft inn i basen, og det er jo ikke bra. Da får vi liksom litt sånn... Da får vi litt, hva skal man si, kjølig luft, og det er ikke helt bra. Jeg tror faktisk jeg bare vil grave ut dette her også. Fikk knapp. Jeg vil grave ut dette her også, bare for å få vekk, kopperen og sånn, for kopperen får vi bruk for. Så det er bare fint å ha kopper. Det som er tingen nå, det er at basen begynner å bli såpass stor at jeg er nødt til å begynne å pumpe ut luft andre plasser, og ikke bare opp i toppen her. Jeg lurer på om jeg skal sette noen airflow tiles her. Og så setter jeg noen oxygen diffusers oppå her, bare for å liksom få litt mer luft i den enden av basen nå da. Jeg tror det kan være lurt å prøve å bygge opp litt trykk her. Men se her, nå er de straks ferdige her. Det vi også kan ta og gjøre med en gang, det er å få opp... skal vi se. Den skal vekk. Oi, jeg trykker feil. Den skal vekk, den skal vekk, den skal vekk og den skal vekk. Yes, og så skal vi inn med tiles der. Oi, nei, ikke der. Oi! Slutt å rot. Sånn. Og så skal vi ha tiles der. Dette er meget bra. Godt jobba, Whiptail. Jeg ser du er utslitt, men du står på som en helt her. Dette er kjempebra. Han graver skikkelig fort nå, altså. Jeg digger det. Ok, og så tror jeg vi tar og kjører da en fire pole. Den kan vi ta og kjøre opp her. Cirka sånn. For da kan han flytte seg litt raskere opp og ned og sånn der. Og så skal vi også inn med tiles der. Ok, så jeg er litt usikker på hvor stort jeg trenger det her, men det skal vi for så vidt finne ut nå. Først og fremst så skal vi ha inn dør der, dør der og dør der. Men de her dørene skal være litt grann spesielle, faktisk. De skal være litt spesielle, de dørene her. Vi skal låse dem sånn at det kun Kenneth som har lov å bruke dem. Alle andre har ikke lov å bruke de dørene her. Det er for å unngå at bakterier som skal bli spredt. Han har lov å ta i bakterier, men vi skal liksom sørge for at han alltid vasker nevene sine og sånne ting. Så han skal jobbe med det ekle han. Så, det vi skal gjøre med de dørene her. Vi skal... jeg vet ikke om jeg husker hvordan vi gjør dette her. Vi skal gjøre det sånn at det er lov å gå den veien gjennom døra. Det er lov å gå til høyre, men det er ikke lov å gå venstre. Det gjelder alle. Det er bare hvis det skulle være noen her inne som setter seg fast, så har de muligheten til å komme seg ut. Mens Kenneth, han skal ha lov å gå begge veier. Så nå er det han, kun han som kan gå gjennom de dørene her, begge veier. Sånn. Men faktisk så skal jeg åpne at alle kan gå inn her, for jeg skal rydde her inne først. Jeg har lyst til å rydde dette greiene her nede. Bli kvitt det. Og jeg skal faktisk ta og øke prioriteten på det. Jeg vil at alle skal bidra på dette her nå. Hva er det jeg gjør? Hva er det jeg holder på med? Ni? Har du fått ni der nå? Ja, du har fått ni. Ok, flott. Jeg vil bare at alle skal bli med og bare renske, for jeg vet det kommer et sånt basseng her nede nå. Ok, så skal vi se om jeg husker hvordan jeg gjorde dette her. Det vi skal til med, det er... jeg tror det er under den. Kompost. Reduces polluted dirt and other compostables... down into dirt. Så vi skal ha en sånn her inne. Vi skal ha en der. Vi kan for så vidt bare ha alle på toppen, tror jeg. Altså ha den på toppen der. Tror bare vi trenger en av de. Ja. Så for saken er det at vi har polluted dirt som ligger der, for eksempel. Og det må presses sammen til det blir dirt igjen. Så det er en av jobbene til Kenneth. Den andre jobben blir å helle ut forurenset vann, for det blir det samlet rundt her nå. Så vi skal ha en bottle emptier som skal stå her en eller annen plass, og jeg tror den kan stå her. Men den skal stå den veien. Ja, dette her er good. Så det ser ikke ut som jeg trenger utvide dette her noe spesielt mer. Jeg tror dette skal holde, så det jeg tar og gjør da er å bygge tiles helt opp sånn. Dette igjen, dette her, enkelt og greit. Og så gikk det opp for meg at vi skal jo faktisk ikke ha firepole her da. For her skal det være tett. Og unna her så skal vi da ha mesh tile, sånn at det som kommer ut av den her renner ned i dette kammeret. Så det kammeret her blir akkurat det samme som det kammeret her. Ok? Forskjellen er bare det at det forurenset vannet som er her har ikke bakterier, mens det forurenset vannet som er her, det har bakterier.
Ok, vi har en ny print på vei, og jeg lurer litt på om vi bare skal ta og få inn en til, altså. Her har vi en lege, vet du. Pluss 70% medicine fabrication speed, pluss 140% treatment speed, og han er også en caregiver, pluss 30% medicine fabrication speed og 60% treatment speed. Dette her er jo virkelig en lege, da. Eneste negativa er at hun har trypophobia, som betyr at hun kan ikke grave. Men det er faktisk ikke verdens undergang. Ja, vi må absolutt gå for Ruby. Men det betyr at jeg er da nødt til å trille en terning igjen og se hvem av dere som er patrons som skal få navnet deres på denne karakteren. Ok, den som får navnet sitt inn denne gang er Maiken. Velkommen til Discorden. Det er lenge siden du kom inn nå, da er sånn egentlig, men det er hyggelig å ha deg der, og tusen hjertelig takk for støtten din. Så Maiken, du blir den neste som kommer inn i kolonien. Print. Hei, nå har vi mer eller mindre fullt hus her. Vi skal ha flere duplikans enn dette her, altså, men jeg tror ikke vi skal ha flere på en god stund nå, faktisk. Skal vi se om vi må ha... Oi, nå hakker spillet litt. Vi må ha et bord til, sånn at hun kan få sitte og spise og sånn. Så kjempebra, Maiken. Hun går rett på jobb med en gang. Flott. Vi kommer nok ikke til å jobbe med medisiner og sånn helt ennå, så hun får jo ikke gjort yrket sitt skikkelig helt ennå. Men det kommer. Det kommer etter hvert. Skal vi se. Skills. Se her. Alle har fått skills, jo. Men da må vi gå gjennom dette her. Kent. Skal vi gå for... Har ikke jeg... Hæ? Har ikke jeg allerede gjort dette her? Jeg trodde jeg hadde gjort dette. Jeg trodde jeg hadde gitt i den treie, men jeg har altså ikke det. Ok, så Kent, du skal begynne med astronomy, så det er enda mer research og sånn. Whiptail, du skal gå over til superhard digging og få en sånn superhard digger hat. Og Anne, du skal få improved construction og sånn. Kenneth, du skal få exosuit training, og det er suit wearing, så det vil si at han kan begynne å ta på seg drakter og sånn. Som sagt, han skal jobbe med sånne ting, så dette er veldig stilig, så han kan ha på seg sånne drakter for å beskytte seg mot bakterier og sånne ting, så der har vi den. Og så, Hosilia, du skal få aesthetic design, så du blir enda bedre på dekorering. Og Maiken, du skal få... Tenk litt nå. Skal vi gå for medisin med en gang, eller siden hun ikke kan grave, skal vi også sette henne på grilling og sånn, altså at hun har med mat og sånn å gjøre? For som sagt, vi trenger ikke medisiner og sånn helt ennå. Nei, vi går for medisiner. Vi går faktisk for medisiner. For det kan være å dukke opp en kokk etter hvert. Og sånn, se her, nå har vi en lege. Jeg liker at det er et plaster på hatten. Det er så kult. Ok, så da har vi en lege i huset. Flott. Ok, nå har de revet vekk mer eller mindre alt her, så da kan jeg gjøre sånn. Og så må dere rydde her. Det er veldig, veldig mye som må ryddes her, og jeg kan ikke gjøre mer før dere får gjort det, så få opp farten på det, er dere grei. Faktisk så trenger vi bare 5 prioritet på akkurat den delen. Det viktigste er det som ligger her inne i. Ja, det ser ut som deodorizerne fungerer, ja. Nå er det bare oksygen som er her. Så nå er det her oppe, der er litt problemer. Jeg tror faktisk bare jeg må gjøre det som jeg sa med en gang, jeg. Altså, jeg tror jeg er nødt til å hive inn noen airflow tiles her. Vi tar 3 der. Det er ikke... OCD. Ok, da tar vi 2 her. 2, og så blir det 3. 3, oi. Sånn. Nei, hvorfor? Der er jeg. Flott. Og så skal vi ta en oxygen diffuser som skal stå på toppen der og lage litt oksygen. Og så må vi ha strøm på den selvfølgelig. Så vi tar strøm over her. Så tar vi opp langs stigen og så bort der. Sånn. Da har vi strøm på plass. Det haster ikke så veldig mye, men bare nå er det hvertfall på plass. Det viktigste som sagt er det greiene her. Hvor mye ligger der her da? Jeg tror det ligger ganske mye. Ja, det ligger mange tonn ligger der. Kenneth, hvor er du hen? Det er du som er bæremesteren her. Her kan man se farten på han. Han er så kjapp. Fantastisk. Han tok 1120 med seg han der. Se hvor rask han er.
Åh, wow, jeg skulle hatt en til sånn kjapp. Så han tar jo helt av, da. Og så liker den nye hatten hans. Åh, Kenneth, jeg digger deg. Ok, men jeg kom til å tenke på det nå, at vi skal jo ha litt mer her inne, da. Så jeg kan jo forsovet ta oss og begynne på det om en gang. Vi skal jo ha en liquid pump her inne, og så skal vi ha strøm til den. Så, wire. Vi kan forsovet ta og hente strømmen her, tenker jeg, og så bare kjører man forbi her. Sånn. Og så skal vi da ha plumbing. Vi skal ha liquid pipes. Og det er jo da ekkelvann som kommer ut her. Så ekkelvannet skal ned her. Oi, sånn. Da bommer vi litt. Det skal ned her, og så skal det inn på den inputen der. Og som jeg nevnte i forrige episode, det vannet som kommer her nå, det er fullt av bakterier. Så det betyr at det vannet som kommer her er jo bakteriefritt. Men det kommer nå til å bli blandet med dette, så det blir masse bakterier her, uansett hvordan jeg vrir og vrenger på det. Men det er hele poenget. Nå begynner vi å nærme oss dette store renskesystemet mitt. Og jeg gleder meg til å få det på plass, for det er så gøy å se at det faktisk fungerer. Så Anne, hun står på som bare det med jobbing. For det som er tingen, det er at jeg har jo egentlig suttet prioritet 9 på å rydde her inne. Men hun har jo faktisk prioritet 50 på bygging, ikke sant? For vi har jo suttet hun til full prioritering på det. Og når jeg tenker meg om, så skal vi faktisk ta og sette... vi skal disallowe alt sammen med medisiner å gjøre, og så er det kun Maiken som skal ta seg av det. Så sånn. Ok, hvor mye er det igjen her? Det begynner vel å bli tomt, tror jeg. 4000 kilo der, og 11 tonn der. Åh, wow, det er mye. Åh, det kommer til å ta tid dette her. Jeg tror faktisk bare jeg er nødt til å speede opp litt, jeg. Så ja, vi har begynt å få et lite problem her, og det er det at plantene får ikke vann. Og det er på grunn av pumpen når det ikke ned lenger her, for se hvor mye vann vi har brukt. Det er det som drar så ekstremt mye vann. Wow, det der var faktisk ikke helt bra. Så det vi må gjøre da, som en midlertidig fiks, så kan vi ta en pump. Der. Vi setter en pump der midlertidig og setter prioritet 9 på den. Så får de bare gå og hente der, og så går vi heller tilbake til den senere. Så de er snart ferdige å rydde her. Det er faktisk mer som skal rydde seg. Det har dukket opp nye ting. 160 kilo og 6,6 tonn. Der er det 4710 igjen. Så hvor mye tok du med deg nå, Kenneth? Jeg tror han tok veldig mye nå nettopp. Ok, da er det helt klart inni her, så da bare tett jeg igjen. Det er ingen som skal inn her igjen. Så da er det bare den kabelen der som skal på plass, og da er vi faktisk ferdig med denne delen her, tror jeg. Japp, den mangler bare... Hvorfor blinker det? Pump not in liquid. Ja, vi trenger vann nedi der, selvfølgelig. Ok, så nå skal jeg ta oss og stenge dørene her. Nå er det kun Kenneth som skal ha lov å springe igjennom. Sånn, og sånn. Og grunnen for jeg setter at det er kun Kenneth som skal gjøre det, det er på grunn av at jeg vil tvinge han til å gjøre det jobbene her. Jeg vil ikke at andre skal kunne springe inn og gjøre det, og da blir han prioritert til å gjøre det, ikke sant? Og grunnen for at jeg har sortet dørene her, og at dette er den eneste måten å komme inn her til, det er på grunn av at jeg vet at han kommer til å ta i bakterier og sånn, ikke sant? Og derfor må han gå forbi vaskene for hver gang han har vært her inne, og det er akkurat det vi vil. Og så skal vi sette den her til Enable Building. Jeg satte Disable Plan så at ingen begynte å jobbe med den. Og da skal Kenneth, hvor enn han er her nå, han holder på der. Jeg skal bare se litt hva han kommer til å gjøre nå. Skal vi se. Ja, nå springer han her til for å skru på den. For han er den eneste som har muligheten til å gå inn her. Så han hopper inn, fikser den. Ok, den der kan vi faktisk fjerne. Den er da ikke noe vits at det er der. Nå hiver han polluted dirt inn i denne kompostgreiene her, og så vil det bli gjort om til dirt. Nå går han og vasker ned vannet, så dette her fungerer fjell faktisk. Dette fungerer skikkelig fjell. Så, her da, så skal vi ta polluted water, og vi skal ha enable auto bottle. Så, da skal Kenneth i teorien hvertfall stikke og hente... Hvor er Kenneth? Hvor er du hen? Kenneth, hvor ble du av? Kenneth? Ja, der er du. Han er på vei. Han har kontroll. Så begynner han å disinfekte litt sånn her også. Han jobber jo litt mot bakterien og sånn her inne da. Selvfølgelig gjør han det.
Men du ser nå, er det kommet litt bakterier på stigene og sånne her inne, men det gjør ingenting om det er bakterier her inne. Det er akkurat liksom i toalettene, det gjør ingenting at det er bakterier her, for han vasker ned vannet hver gang han springer ut. Så dette er good, good, good. Skal vi se. Jeg lurer litt på om jeg må gjøre litt endringer, for jeg ser at Kenneth jobber litt drøyt mye med rydding. Så jeg tror vi skal sette... Jeg tror vi skal sette den prioriteten sånn, og så tar vi heller supplying til fullt. For da vil han heller gå og sørge for at den har vann hele tiden, og at den har dirt, og så videre og så videre. Så jeg tror det er bedre å gjøre det på den måten, faktisk. Hvordan er det med oksygen og sånn her nå? Ja da, nå begynner det å komme litt mer oksygen her. Veldig bra, jeg liker det. Selvfølgelig så får vi samlet litt karbondioksid her, som må pumpes inn i denne delen. Men se, folkens, dette her er kjempebra! Jeg liker det! Ok, vi spoler oss igjennom den notten her, for jeg har lyst til å se at dette fungerer før jeg avslutter. Og vet du hva? Jeg tror faktisk jeg skal ta oss og åpne de dørene her igjen, jeg. For jeg ser de bruker litt mye tid på å stoppe opp for å åpne dørene når de skal på do og sånne ting, så det er bedre å bare ha de dørene åpne, tenker jeg. Kommer det et sånn lys inn, et sånt som det, så får man bare ta livet av det. Nå har vi muligheten til å dekorere sånn, så det er liksom ikke verdens undergang. Sånn, da er de dørene åpne. Flott. Så, Kenneth, hvor er du? Der kommer han med vann. Så nå skal dette her fungere. Hvor ble du av? Hvor var det han flyttet vann hen? Ja, her kom han. Nei, hæ? Hvor var det han? Og jeg lurer på om han har vann i vaskerne. Det var jo ikke det du skulle da, sånn egentlig. Jeg lurer på om vi må øke prioriteten litt på denne her. Hvis vi setter den til 6, at det er litt høyere prioritet på den. Faktisk så lurer jeg på om i mellom opptak om jeg skal gjøre om all prioritering. For det er litt mye feilprioriteringer her, ser jeg. Det er faktisk en del feilprioriteringer, ja. Men hvorfor er det ingen som tar den? Der, nå kommer han med polluted water, så nå skal vi se om dette funker. Der, nå renner dette ned her, og så begynner den å pumpe det videre. Og det skal da bli pumpet inn i denne maskinen her. Men det som er tingen nå, hvis vi ser på bakterier her. Nei, det var ikke bakterier. Det er bakterier. Nå er det bakterier her nede. Veldig mye bakterier. Se på ansiktsuttrykket. Ja, det er så bra. Ok. Så ja, der er 65.000 bakterier og sånn inne der. Mye, mye bakterier. Og det blir da fraktet ned her. Så det betyr at her vil det komme bakterier etter hvert. Det står zero surface germs her nå, men... hvordan kan det ha seg? Og det er på grunn av at den tar ikke imot noe enda, for han har ingenting å pumpe ut av. Så aha, det gir mening det. Så den har faktisk ikke tatt imot hverken det vannet som kommer her, eller det vannet som kommer her. Så, ok, men dette her funker. Nå, det å øke prioriteten på den, det var visst nok veldig, veldig lurt. Så nå er det i gang. Nå er det i gang. Det neste prosjektet nå blir å sette inn en pumpa her, en luftpumpa, som skal pumpe alt luftet ut, sånn at vi får et vakuum her inne. Og så skal vi begynne å grave oss ut denne veien. Og så må vi trikse og litt sånn her, for vi skal sette opp noen pumper, luftpumper her, som skal pumpe klorin tilbake inn i dette rommet. Vi skal bytte ut alt som er her inne med ren klorin. Og inni her da, så skal vi ha de maskinerne som da skal drepe bakterier. Og da endelig så kan vi begynne å sende vann tilbake inn i bassenget vårt. Og da har vi en automatisk prosess som går for alltid. Jeg digger det. Ok, trykk like, folkens, hvis dere vil at jeg skal fortsette med episoden. Sett utrolig pris på all støtte. Tusen hjertelig takk. Og sjekk ut patreon.com/adexio hvis du vil ha tilgang til Discorden vår, og behind the scenes bilder og planer og sånne ting. Så tusen hjertelig takk. Vi ses, folkens. Ta-ta.